Alle som kommer til Namdal Rehabilitering Høylandet får ved ankomsten sin egen kontaktperson som er med på å ivareta brukerens ønsker og interesser under oppholdet. Rehabiliteringsoppholdet blir skreddersydd hver enkelt bruker, og for å få til dette så jobber vi tverrfaglig der mange ulike fagprofesjoner deltar. Vi legger opp et program også, der du får trene på i gruppa. Det tverrfaglige samarbeidet sikrer at brukeren får et så godt rehabiliteringsmessig tilbud som mulig, og at oppfølgingen i etterkant blir tilpasset de oppfølgingsmessige og fysiske behov brukeren har. Her er vi 14 dagers opphold, der det er 14 effektive dager med tilbud både hverdag og helg. Derfor anbefaler vi alle brukerne om å være her i helgen også. God dag! Velkommen til dagens første treningsøkt her i bassenget. Klokken 9 starter dagens første trening. Den foregår i varmtvannsbassenget som holder 35 grader. Denne økten varer i 45 minutter og er en blanding av fellesøvelser og individuelt tilpasset trening. Humor, lek og glede er gjennomgangsmelodien under hele oppholdet, og tiden i bassenget er ikke noe unntak. Her på Namdal Rehabilitering starter vi første treningsøkta klokka 10 om dagen, og det er etter bassenget. Da er tid for individuell oppfølging for brukerne her på huset. Så skal vi se litt her nå. Da kan du starte lett, også etter hvert som bruker mestre de forskjellige øvelsene de får, så vil vi avansere, eller det vil bli progresjon i treninga. Treningssalen har alle nødvendige treningsapparater for å ivareta behov for enhver bruker. Etter lunsjen, som er klokka 12, fortsetter treningen, som også kan skje utendørs. Deretter er det gruppeaktiviteter. Humoren, han er viktig for oss. Han er veldig viktig som en grunnpilar for oss her på Høylandet. Dermed så har vi med den i hele hverdagen vår. I alt fra trening til lek og til kreativ utvikling. Nøkkelen er møteplasser med folk som byr på drahjelp, og selvfølgelig fagfolk som forteller og forklarer og legger til rette for at prosessen blir da medisinsk forsvarlig, best mulig, men også dem må by på en del sosiale ferdigheter som hjelper folk, inspirerer, motiverer, og så kommer da gradvis lys og farger inn i fokus og humøret løfter seg. Dersom brukeren har behov for oppfølging i hjemmet, gjennomføres det før hjemreise et møte med alle som er involvert. Det kan være representanter for hjemmehjelp, sosialkontoret og andre. Brukeren følges også opp etter at oppholdet er over, for å sjekke at livet går best mulig i etterkant. Jeg tror jeg skal ha greit å komme seg ut i arbeid.